Venstre ønsker et samfunn med plass til alle. Og her er seks ting vi vil. Skolen skal være for alle. Da må vi bygge skolene på en måte som gjør at de er inkluderende, og klassemiljøene må være trygge. Mobbing skal ut, og tegnspråk skal inn. Samfunnet trenger alle. Derfor vil vi at flere utviklingshemmede får jobb. Universiteter skal være åpne for folk med spesielle behov. Derfor vil vi gi mer støtte som BPA og tolking. Du skal være sjefen over din egen hverdag. Vi vil gi mer hjelp, og vi vil at du skal bestemme over den hjelpen. Alle skal ha et trygt hjem. Derfor må vi bygge hus som er tilgjengelige for alle, og vi vil gjøre det billigere å få seg et hjem. Vi vil at FN-konvensjonen om funksjonsnedsattes rettigheter skal bli en del av norsk lov, fordi dette handler om menneskeverd og frihet. Vi vil at alle skal kunne studere, jobbe og ha et godt liv, uansett. Så stem Venstre for mer frihet i din hverdag.